Unge, men jeg er større nå. I dag ble jeg truffet. I dag ble jeg truffet av en sang av Staysman om at det å ikke feire jul med barna sine. I år er det uten pappa, jul uten mamma. Altså det treffer meg. Det treffer meg skikkelig. Jeg blir skikkelig, den både gjør meg glad, og den gjør meg litt sint, og den gjør meg litt frustrert. Og det tror jeg er bra. Jeg tror det er bra at den liksom trigger noe. Det er bra at den trigger noe, fordi da skaper det noen samtaler som kanskje har vært langt over tiden, at noen man burde prate om. Så jeg vil dele mine 3 liksom tanker, direkte tanker fra den sangen, og hva jeg tenker rundt det. Og det første tingen jeg tenker på er at når man er samlet som familie, og den ene foreldren ikke er der, snakk samme språk. La fiendtligheten ligge på ytterdøra og utenfor det rommet som man er samlet i. Og det har ikke noe om at man er uenig om ting eller sånne ting. Det handler om at i en sånn setting så tror jeg det er viktig at man snakker varmt om hverandre. Man kan ha vært uenig, og man kan ha vært frustrert og irritert på hverandre, og det er alle. I alle forhold så er man det. Vi er alle det. Det er ikke bare de som har gått fra hverandre. Og det er litt viktig å tenke på, at det er snakk samme språk. Vær intensjonal på hva du skal prate om rundt julemiddagen. For det er noen barn her som har lange ører, og det vet vi alle som er foreldre. Snakk samme språk. Jeg tror det er veldig alfa og omega i en sånn setting. Og så er det ting nummer 2, og det er at når du kommer til å ikke være med barna sine, hvor trist og hvor sårt det egentlig er. Men jeg tror også barna synes det er like tøft. Hvor er den voksne i livet mitt som ikke er der akkurat nå? Har den det bra? Er den alene? Har man det fint? Ring til hverandre. Ring til hverandre på julaften. Fortell hva dere gjør for noe. Fortell at dere har det bra, at dere gjør noe hyggelig, eller gjør et eller annet så at den bekymringen som barn har i seg ikke er så stor. Jul er en tid hvor man skal kunne legge fra seg stridsøksa. Og det har vi sett, historisk sett, har skjedd også under krig. Fiender feirer jul sammen, neste dag kjører på igjen. Ikke at 2 mennesker som har barn sammen skal gå i krig, men da kan man ta opp diskusjonstemaene og andre ting senere. Man må ikke ta det på den tiden. Og den tredje tingen jeg har lyst til å si er det mulighet til å være samlet alle sammen, så gjør gjerne det. Jeg tror det kan fungere for veldig, veldig mange hjem. Det er ikke alltid at det kan fungere, og det er jeg helt enig i. Noen ganger så skal det ikke være sånn i det hele tatt, på grunn av diverse ting som har skjedd i et forhold eller i en familie. Det er jeg helt enig i. Men hvis det lar seg gjøre, samle alle sammen når det kan, når man har mulighet. Jeg tror det vil berike både helhetsbildet, og jeg tror også det vil berike barnas liv å se at selv når man går fra hverandre, så kan man knytte gode kontakter og av og til kunne skape gode vennskap selv etter at ting har vært vanskelig. Men det er ikke alltid det går, og det skjønner jeg veldig, veldig godt. Dette var noen av mine tanker, så takk Staysman for å minne meg på at det er viktig å prate om de rollene vi har, og prate om at noen høytider kan være veldig vanskelig. Setter jeg veldig pris på. Så det her var min lille sånn førjuls tanker, og litt sånn rundt det å feire jul sammen. Så håper jeg du og din familie finner noen gode løsninger på det å feire jul, og det å være sammen. Så vil jeg bare minne på dette her en gang til. Når dere er samlet som familie, snakk samme språk. Det fortjener alle. God jul da, og vi snakkes.